Se på dette her. Fjellhopperne i Romsdalen hopper fra nye steder. Til for 26 fallskjermhoppere var samlet der denne helga for å kaste seg ut ifra fjell. For både i Trollveggen, men jeg fant andre og helt nye plasser å hoppe fra. Selvsiden. Mange hamrene var et av stedene som ble utforsket i helga. Og som du skjønner, nå er ikke Trollveggen det eneste saliggjørende lenger. I tillegg til mange jura i Romsdalen sto også utforskede grisetskolten i Innfjorden på programmet. 3, 2, 1, clear! Og ja da, han landet trygt, for nå skal du få være med på tur til Gravdefossen i Romsdalen. Også det et sted man aldri har hoppet fra før. La oss ta det hele en gang til. Og etter 8 sekunder fritt fall i Gravdefossen er gutta klar for nye utfordringer. Og hvor du hopper fra neste gang, er det ingen som vet. Da fikk jeg både dusj og hopp på samme tid, så det ut til. Det har vært lett skyer da, i dag. Hadde du turt å hoppe ut for et høyt fjell med en liten fallskjerm som eneste redning? Den lokale alpinredningsgruppa og fallskjermklubben Phoenix i Romsdalen mener at basehopperne som er i området tek for store sjanser å leke med livet. Gravdefossen i Romsdal. Et fall på om lag 800 meter. 1004, 1005... 6 sekunder fritt fall. Dette kan være en livsfarlig leik med døden, det mener representanter fra fallskjermklubben Phoenix. Det som er farlig med et fall sånn, det er ikke selve fallet, det er hvis du treffer bakken. Og i vanlig fallskjermhopping har oss tusenvis av meter å gå på. Her har det bare noen få meter. Og ser også de veldig nær fjellveggen hele tiden, og det er veldig kort vei til bakken. Her åpner de skjermene sine og ser veldig tydelig at hvis ikke dette her hadde åpnet skikkelig, så hadde jeg vært død om et par-tre sekunder. De siste 3-4 årene har basehopping blitt veldig populært. Men for de som hopper i fallskjerm fra fly vil et hopp fra en stad på bakken bety at de blir kastet ut av Norges luftsportforbund. I basehopping er det ingen sikkerhetsnorm i det hele tatt. Det er opp til hvem som helst å gjøre det. Og oss kan ikke være bekjent av å drive på den måten, rett og slett. Alle 26 som hoppet nå i helga kom seg uskadde ned på bakken. Men en av hopperne havna opp i fjellsida. Hadde han ikke kommet seg ned med egen hjelp, hadde det blitt satt i gang en redningsaksjon. Og da er staden en lander avgjørende. I forhold til Trollveggen så ser det ut som at her er det fastere fjell. Mange jura for eksempel som den hopper fra er det en god del fastere fjell enn Trollveggen, som er veldig spesiell, for der er det mye løsgods i høyden som er farlig både for redningsmannskap og for helikopter, og selvsagt også for den som ligger der. Vi har ikke lykkes i å få fatt i basehopperne i dag. De har dratt videre. Ryktet sier at noen av dem skulle hit til det høyeste fossefallet i Nord-Europa. Mardalfossen i Eikesdalen. Kosovo. Tomt for mjølk i enkelte butikker alt i dag. Meieristreiken kan komme til å vare lenge. Basehoppere utfordrer politiet, kastet seg ut for taket på lensmannskontoret i Åndalsnes i går. Og verdens største rørledning blir lagt utenfor kysten av Møre og Romsdal, skal føre gass til Europa. Fallskjermhoppere kastet seg i går ut fra taket på lensmannskontoret i Åndalsnes. De to landet i sjøen med hoppdressene på,
men stuntet får neppe innvirkning på hoppforbudet i Trollveggen, selv om det kanskje var meningen. To fallskjermhoppere på vei opp på taket til lensmannskontoret i Åndalsnes. I det som kan oppfattes som en klar demonstrasjon mot politiet og handheving av hoppforbudet i Trollveggen, vil de kaste seg ut fra takmunnet. Lensmannskontoret er litt for lågt at skjermene rekker å åpne seg, men de to kan i alle tilfeller notere et celebert utsprangspunkt i loggboka. Men hastverket med å komme seg vekk er minst like stort som etter et ulovlig hopp i Trollveggen. Og selv om det blir hoppet overalt, vil lensmann ikke la seg provosere til å gå inn for oppheving av hoppforbudet i Trollveggen. Nå er det en gang slik at Trollveggen, der er det forbud, og de fjellene som ligger rundt Trollveggen, der er lov, og da får vi forholde oss til dette. Men det er vel like farlig å hoppe fra det andre fjellet her? Det kan ikke si noe om, for dette har jeg ikke prøvd selv, men han skal ikke se borti for at jeg driver og utfordrer andre fjell i nærheten, da, for å muligens latterliggjøre eller se på hoppforbudet i Trollveggen da, som et paradoks. Men synes du at forbudet mot fallskjermhopping i Trollveggen burde oppheves når jeg driver og hopper rundt om her? Nei, det synes jeg ikke. Hvorfor ikke det? Nei, i min tid i Øverkontoret så har jeg vært med og berget ned noen som har hatt litt uflaks oppe i Trollveggen her, og det er ikke noe vakkert syn, og vi mener bestemt at forbudet bør opprettholdes.